Ya. Ha? Seriøst, Thomas? Flytter ikke å følge en eller annen, han skal være Pac-Man. Flytter du Pac-Man? Jeg er Pac-Man. Ikke hadde knakket opp sti. Skal jeg ta til akkurat det? Du kan si det da, hvis du mister. Wow. Men Thomas blir slinet nå. What did you say? Fuck. I don't get it, man. Go fuck Bunny, dish. Jeg tror det var dårlig. Vi Pac-Man er spennende. Det er så snedd. Awesome! Det er så snedd. Damn! Åh, det står nå! Nei. Det skal lage. Jeg rekker noe. Kom og drekk, Thomas! Damn. Hei! Et dag. Hæ? Wow. Så fikk du hammeren. Kan jeg stekke deg opp, Rue? Ja. Du må stekke deg opp. Fuck. Ok, nei, ikke. Det er ok. Bitch! Hvordan fikk du det? Time to go. Hva? Jeg skal legge opp vi og sånn. Du sender meg på luftene. What the fuck, Lovie? Nå. Jeg hadde vi burde faktisk gjennom en slum i sted. Skal nok miste en slum. What the fuck? Du får sånn hva ved du, hva? Og Thomas! Kan jeg gjøre? Jeg vet ikke. Jeg tar gjøre. Nå, men. Oh shit, du flamer meg opp. I got the coco. Ja. Beter? Ja, sier du. Wow, what the hell? I don't understand. What? Jeg skylder jo ikke meg nå. Det vet du ikke med Pac-Man, jeg vet ikke, de vil ikke med Javion. Nå skal jeg ikke legge av. Ki? Ti, Thomas. Åh, hadde du lukket så mye innom? Hvor? Pokémon rundt. Ikke bare til å kjenne teleporter, ikke det, søs. Hva heter han? Ninja, Pokémon. Ja, gru Ninja. Det er slett ikke liksom han. Jo, det er Ninja. Pac-Man er ikke gammel. Jeg tror bare spørsmålet bare på etter han. Det var snedd. Vigandolf! Captain Falcon. Golden Falcon. Nom-nom, kaka! Kaka! Little character! Oh! Big Raffled. Stow it wrong. Yeah. Okay, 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 okay. Okay, yeah. Jeg tror ikke det. Long go. Thomas, get me! Hva er noen spørsmål, synes jeg? Pokémon! Fuck. Sånn sånn er det vi. Legg en Pokémon til. Bare Pokémon. Jeg skulle dreie. Jeg sier det, men... Jeg slett ikke dø. Thomas! Fuck sick. Wow! Fuck you, shit. Kan jeg? Oh my god. Jesper. Au. Du kan ikke være joking platform, man, just near. Au. Jeg blir listening to Jeff Merrow, but...
Du stjäler? Ja. Det är festligt. Då ser Levi stjäler. Skitsband som bräkar, vars? Stäcker oss ens. Jag vet inte om jag sitter här att Thomas Levi är som lasar nu. Hej Pokémon, jag slår mig! Vad du slår din Balka Punch! Jag låg att kasta två Pokémon i trädet här, Levi. Dammit! Ah, okej, jag hade fram framme. Bam! Aj, det är ju. What? Vi lever steg i den. Det är vi tog. Oh, come on! Det är vi läckta! Oh my gosh! Hammer! Yes! It's hammer time. Hammer time. Jag var ska slanga rash. Ja, jag måste lust på att leva i hit replay, Thomas. I dag jag brunner. Fuck you, Thomas! Ska jag köra den nu? Bitches! Vi ser vad du berättar, man! Jag har älskat Levi. Du har ju missat äggen, Levi! Ska jag ta dig där? Pumper! Makt är det ju, va? Som var det ju. Okej, det där jag hörde. Oh, what? Jag läser mig igen. Nice, good job. Yes! Okay. Do you mind? Wait, can you drag? It's later. Okay. Tja, fuck, I'm sure. No! No! No, Thomas, you have the long nature, dude. You have like a mean. You have so weird, I have so much shit. Shit, Falcon. Jeg datte. Det spiller godt. I Power Battle. Det spiller så godt. I dag. Det spiller ferdig. Bruker man ikke nesten bare A og H på i landet? A og B? Jo. Bruker B inn i midten nesten, kom an. Jeg skal si bare det. Hva bruker han til? Nei, det ser han som akkurat slags ned til det, men ikke det. Det er bare det, sorry. I Pikachu. Slivery, ja. Hatter den, kjente den. Ja. Ja. Du skal ha en annen hatt. En annen hatt, Levi. Tyngd ikke. Da må jeg snakke. En annen hatt, Levi. Hva hatt? Så kjølt du. Den coolest ditt er en bra i klart. Hva er brokk? Hva er mye på? Det er... figurer. Så, du var skamlig. Er du klar, pappa? Nu vinner vi, Levi. Oh my god, helt for dodge. Jeg tror ikke jeg bruker mitt. Eat alien, bro! Det ble vi dyrt i nasen her. Jeg vet ikke, alien. What? I'm just Jay was back. Ja, man! Oh my... Jeg vet ikke om jeg rakk ned fra den, her ser det ut. Kan jeg ikke bestemme hvem vi er med fyr? Tok det frem, man! Bitch! Jeg har kjøpt. Damn. Det var sånn. Nei, vi... I swear! Lå meg fra! Åh, bitch! Noen døyer! Jeg trodde ikke hvem det var der! Hvor er det? Han ser cool ut. Ikke noe. Oh my... De er flere! Levi vann spillet. Hvorfor skal bruke han med det? Åh ja. Nei, please! Please! Jeg ser katt! Hva er det du da? Jeg vet ikke. Looks like you.
fuck Rigglemaster? God, such a Bowser's new spell, man. Let's just go. Oh shit! No, just slip it back! Come on! Czy to slipper się pojawił? Nawet bez drzewa to ma. I to nie. Kujka ma ściok na platformę. To jest okej. God! Okej, okay, bardzo ślecznie ogarłeś nasz plan. I to pewnie pojadę. Team of Bear. No, teaming up here! Mocno srach gry, no. Bitch sucker! Chyba śmąga cierzy. Ręczka do dzierż. Come on, hopa! Whee! Ow. Oh, god timer, dude. Yo. No! No! I made the... Go on, dude. He's gonna land the gun. Pikachu! Okay. He can spit on there. It's okay. You got blue trapper, man. Shut up. Jimmy Hoop.